Det er en stor glede å ønske alle sammen velkommen til en ny spennende sending her på kanalen. Jeg er i Horten, og her er det tjukt av militærhistorie. Jeg skal se på Norges største museumskip. Dette var altså et fryktinngytende våpen som Norge hadde mot de sovjetiske ubåtene. Her er det missiler, og her skal jeg få lov til å snuse rundt i kahyttene. Se på teknologi fra den kalde krigen. Dette må du virkelig bli med på. Har du ikke gjort det, husk å trykke på abonner-knappen, sånn at du følger med neste gang jeg legger opp en ny sending her på kanalen. Da skal vi kikke på KNM Narvik, som ligger i Horten. Hvis man er så mye interessert i militærhistorie, så er Horten stedet. Her ligger Marinemuseet akkurat der. Over der så ligger det en ubåt. Det er KNM Utstein, som også er et museumskip. Her i Horten ligger også et annet museumskip. Det er altså KNM Blink. Ganske stilig båt. Men ikke på langt nær så interessant som det snadderet som ligger rett rundt hjørnet her. Jeg husker jo veldig godt tidlig på 80-tallet. Jeg slo på TV-en og så på nyhetene, og der sto det altså en russisk ubåt langt inn i den svenske skjærgården i Karlskrona. Man hadde jo hørt rykter om at russerne var inne i både norske og svenske fjorder, men nå var det altså bevist at russerne var her. Det skipet som ligger rett foran meg her, KNM Narvik, det var altså ubåtenes verste fiende. Dere, da er jeg ombord i KNM Narvik, og det er jo ikke hver dag man får lov til å snuse omkring i et krigsskip fra den kalde krigen. Det at KNM Narvik ligger her i Horten, det er selvfølgelig ingen tilfeldighet. Det var jo her i byen skipet ble bygd, og var vel en mer verdig plassering enn rett ved siden av ærverdige Marinemuseet. Skipet er Norges største museumskip, og må oppleves. Her er det altså kald krig, det bare oser av kald krig. Og jeg får jo nesten helt frysningen på ryggen altså, når jeg tenker på hvilket formidabelt våpen som dette skipet her har vært i sin tid. Skipet er i norsk marinehistorie, i hvert fall akkurat nå, helt unikt. For det er det eneste av fregattene som da er bygd i Oslo-klassen som da er intakt og kan oppleves på den måten her. Horten har jo en veldig, veldig lang historie som marineby. Allerede på 1800-tallet, midten av 1800-tallet, så var det jo da verft. Og verftet her i Horten, det lå altså der borte. I dag så er det jo ikke noe, Hortenverft er jo nedlagt. Men fortsatt så er det litt aktivitet. Det er ikke så veldig mange timene siden, så ble altså selveste Christian Radich, som ligger der borte, dratt ut av den dokka som ligger da rett ved siden av KNM Narvik. På dekket så står det altså en dobbeltløpet amerikansk kanon. Den står her, og her, tar jeg ikke feil, så er det selveste Homer Simpson som står og peker på deg med en revolver. Noe av det som er veldig stilig ombord i dette skipet her, er jo det at man kan på en måte oppleve det akkurat sånn som mannskapet opplevde det når det var i drift da. Her står lyskasteren. Bare å svinge rundt, sveipe for å se om det kommer noen fiender. Det er bare helt utrolig kult å få lov til å kunne gå ombord og være her. Dette, folkens, dette anbefales.
Og akterskipet så er det en 40 mm kanon som står der. Rett ved siden av så er det en stor kasse, og dette er altså Sea Sparrow, målsøkende missiler. Ja, da går jeg bare videre oppover, og her står det noe som jeg synes jeg kjenner igjen. Tar jeg ikke feil, så er dette her en 12-7. Den er godt pakket inn akkurat nå, men det skulle ikke forundre meg om det var en 12-7 som står under presenningen her. Her står det enda en kanon, altså. Jeg vet ikke hva det er, men sånn på størrelsen og beregnet da, så kan det jo kanskje være en 20 mm eller noe sånt nå. Har altså ikke peiling, det kan jo hende det står noe informasjonsskilt her. Jeg får kikke, hvis ikke så får jeg spørre gutta ombord hva slags kanon som står altså rett bak styrhuset. Jeg kjenner på dette løpet her, så holder jeg altså en knapp på at den kanonen her er en 20 mm luftvernskanon, det er det jeg satser på. Og her er det jo altså enda en kanon, altså. Det er bare flust. Jeg tipper at vi fortsatt er på 20 mm luftvernskanon. Det her er altså våpen ombord, er jo da pakket inn, det er jo vintersesong nå. Men om sommeren så står disse kanonene her åpne, sånn at da går det an å se på også våpenene som skipet har. Da, dere, har jeg kommet fram til et ordentlig høydepunkt. Jeg skal altså nå inn i KNM Narvik, og jeg skal se hva som befinner seg på innsiden her. Jeg kan garantere deg at her er det mye snadder å se på, så dette her bør du bare henge med på. Da er jeg altså innvendig i skipet. Og her er Bent, sier jeg. Hallo, hallo. Heisan. Velkommen ombord. Takk for det. I dag skal dere få lov til å være med på en tur på, ja, jeg vil si litt beskjedent, Norges flotteste museumsskip. Så, vær så god, stig inn. Ja, takk for det. Fantastisk, altså. Bare det å få lov til å være her er jo helt nydelig. Hva er dette her for noe, Bent? Ja, nå er vi altså da i akterbefalsmesse. Og dette her var pausekvarteret til offiserer og befal som tjenestegjorde på Narvik. Kjempe, da tror jeg bare tar og legger fra meg sakene mine her. Gjør det, så skal vi... Tar vi en snuserunde? Det skal vi gjøre. Ja. Ja, da går vi gjennom mannskapsmessa. Her spiste alt de menige mannskapet, her spilte de kort, og her hadde de fritida si, uten når de ikke var på jobb. Men det jeg tenkte vi skulle begynne med, det er maskinrommet, turbinrommet vårt, så heng på. Ja, dette her er altså da kjeleturbinkontrollrom. Og det som er sånn, her styres maskineriet på Narvik fra. Her er det altså nesten 21 000 hestekrefter på en steamturbinmotor, som fikk denne fregatten opp i nesten 30 knop. Så dette her er en superrask båt. Det er jo helt vilt, altså 30 knop på et så stort skip. Ja, når du seilte langs norske kysten og så en Oslo-klasse fregatt kom, så ble du overrasket hvor fort dette greiene flyttet seg. Ja, for her kan du rett og slett kjøre vannskieter hvis man vil det, altså. Ja, vi har noen videoer fra 80- og 90-tallet hvor du ser menig mannskap stå på vannski bak fregatten. Så dette her... Helt vilt. Ja. Ja, her har vi byssa. Kapasitet til å lage mat til 150 mann som var ombord på det meste. Og oppover her sånn, her har dere verdens minste kontorer, kontorlandskapet vårt. Ikke stor plass, men man fikk gjort den jobben man skulle. Og ned her sånn ligger kjelerom. Her nede skaptes all energien som skulle til for å få fregatten framover i nesten 30 knop. Men det jeg tenkte å vise dere nå, det var det aller hemmeligste stedet på hele skipet her sånn, det er radiorommet.
Bent, nå vi inne i et veldig spesielt rom, vi ikke det? Jo, dette her det aller helligste på en Oslo-klassefregatt. Dette her radiorommet. Her foregikk all kommunikasjon med hovedkvarter, andre fartøyer, alt mulig. Så her var det utrolig få som slapp inn utenom de som jobbet her inne. Ja, så måtte man ha noen sikkerhetsklarering eller et eller annet sånt? Absolutt høyeste NATO-klarering for å få lov til å komme inn her. Så det var ikke bare å valse inn og begynne å trykke på knappene her inne? Nei, her var det veldig strengt, og her var jo døgnbemannet. Her satt jo telegrafister og kryptofolk døgnet rundt og tok imot meldinger som da sjefen og NK fikk som skulle avgjøre hva de skulle gjøre for noe. Det som står der nede, hva det for noe? Det en dekodemaskin. Ok. For de av dere som har hørt om Enigma-maskinen, dette NATO-versjonen Adonis. Dette her, det superhemmelig. Superhemmelig. Dette her var veldig viktig, spesielt under den kalde krigen. Dette her måtte ikke falle i fiendens hender. Ok. Dette her må jeg bare gjøre dere. Det liksom ikke hver dag jeg leker med morsenøkkeren på et krigsskip, altså. Da har vi sett på radiorommet, og vi skal videre i skipet. Dette var jo bare et helt fantastisk eksklusivt rom, Bent. Kapteinens messe. Ja, så her det litt ekstra stas, skjønner jeg. Her spiste og oppholdt skipsledelsen seg. Ja, her så står det en plakat. Hva det for noe her? Ja, det det som så unikt her på Narvik. Hvis du ønsker å spise en bedre middag med firma ditt eller privatpersonen, eller du skal feire et eller annet, så kan du leie KNM Narvik. Nei, helt utrolig. Full oppvartning, godt drikke og i svært, hva skal vi si, historiske omgivelser. Ja, helt fantastisk. Så her kan man rett og slett ha 50-årsjubileum, altså. Her kan man ha 50-årsjubileum. Ja, helt nydelig. Her altså skipssjefen sin lugar. Selvfølgelig, når man sjef, så må man ha enerom. Som seg hør og bør, så henger kongen og dronningen på veggen, og det kort vei opp til broa der, ser vi. Da vi på broa. Da vi på broa, og her er det eneste sted man faktisk ser ut på dette krigsskipet her, sånn, på en ordentlig måte. Og her ble seilasen styrt fra. Der borte sagt vaktsjef. Her sto vakthavende navigatør, det var som passet på at vi kjørte riktig. Her sto det en menig rormann. Ok. Og han styrte kun på sjefens ordre. Ja. Så han behøvde nesten ikke å kikke fram, han skulle bare kikke på at han hadde roret på rett kurs, slik som vaktsjefen sa. Ja. Og så var det utkikk utover det, så sto det folk som holdt utkikk med kikkerter. Fantastisk. Men du, Bent, jeg gikk jo på utsiden av skipet her og lurte veldig på våpene som her. Jeg tror jeg fant 2 12-7 på hver sin side. Ja. Bak, 2 20 mm luftvern foran, rett på utsiden av broa her. Stemmer. Ja, og så fant jeg da altså, missiler til luft bak luftvern. Ja. Og så fant jeg en dobbelt amerikansk kanon der. Og en 40 mm kanon bak. Helt korrekt. Ja, og så på toppen av det hele så har vi altså en kasse som ligger rett foran styrehuset her. Og der det ternebatteriet ligger. Der ligger ternebatteriet godt skjult. Og når man skulle avfyre, så går dette store skallet opp. Og så kommer anti-ubåtvåpensystemet til kjenne. Ja, og da må vi ta en titt på ternebatteriet. Nå vi inne i et veldig spennende rom, vi ikke det? Jo, dette her jo operasjonsrommet. Det var her alt det kule ble styrt fra. Ja. Så hvis vi tar det veldig kjapt, alt bortover her sånn, her satt masse folk. De overvåker alt som på overflata rundt oss. De der borte overvåker alt som i lufta rundt oss. Og de bortover her overvåker alt som i vannet under oss. Ja, jeg kan bare ikke la være å spørre, for her det en stor rød knapp hvor det står fyr. Ikke trykk på den. Ikke trykk på den. Hva det? Dette her anti-ubåtvåpen avfyringspanelet. Ja, ok. Og det kommer vi litt tilbake til senere. Det kommer vi tilbake til. Vi skal ned i bånden av skipet og se på noe av det kuleste vi har ombord her. Ja, det gleder jeg meg til, så det må vi bare få med oss, folken. Her står det altså fullt et rom som altså proppfullt
av missiler. Hva er det vi har her? Dette her er anti-ubåtvåpensystemet Terne. Det er altså rakettdrevne synkeminer, for å si det enkelt. Ok, så det her var altså laget for oss å knuse de ubåtene som luska rundt i norske fjorder? Ja, dette her var laget for å uskadeliggjøre de ubåtene som eventuelt skulle angripe Norge. Og dette her er etterkommeren da av synkeminene man hadde under 2. verdenskrig. Ja, det som overrasker meg litt er det at dette her er faktisk norsk teknologi, er det ikke det? Dette her er Kongsberg Våpenfabrikk produsert. Og det var en kjempesuksess. Det var dette som tok Kongsberg-gruppen over hva skal vi si, i den høyteknologiske våpenindustrien. Ja, hvis du sveiver på det rattet der, Bent, hva skjer da? Ja, da skjer altså dette her er like enkelt som det er genialt. Her er det bare til å trykke, og så er det å sveive. Og så sveiver man hele karusellen med raketter, slik at man kan lade og skyte i et vanvittig tempo. Ja, for det her skjøyt 6 og 6 missiler da, eller raketter. Ja, 6 og 6 raketter av gangen, og en drillet maskinbesetning brukte ikke mange minuttene på å lade neste ladning, så man kunne skyte utrolig mange løp av kort tid. I bånden av skipet her, er det flere av disse rakettene her? Ja, under oss, her hvor vi står, er et stort ternemagasin, hvor det sto opp til 200 raketter av gangen. 200 raketter ombord i dette skipet. Ja. Det er helt vilt. Så dette her var en formidabel våpenstyrke når man skulle bekjempe ubåt. Ja, det er helt vilt. Da er jeg ferdig her på skipet. Men da har jeg lyst til å bare si takk for nå, folkens. Hvis du synes at dette her var en ålreit film, så husk å trykke på liker-knappen. Om ikke annet, husk hvertfall å trykke på abonner-knappen. Og del gjerne, kommenter gjerne. Det er alltid hyggelig med tilbakemelding. Da sier vi takk for nå, folkens, og på gjensyn.